Hei, velkommen til Rockhuset. Det er skjedd dramatiske hendelser her. Vi får høre av Demon at hydrometeret er gått til 1000. Sett deg over til Demon nå. Jo. Hei, vi er nå ved hydrometeret. Som man kan se, er den på 80. Den skal være innen mellom 40 og 70. Dette er jo helt forferdelig. Setter over til studio. Ja. Som du kan se er det dramatisk her. Men vi har nå fått ut gunn her oppe under. Demon står nå og venter ved Dantern 3000. Hei. Jeg er Demon. Vi står her i grunnen til at Rockhuset er fuktig. Dantern 3000 har tegnet. Den blir nå erstattet med en BHD-01. Stenetart. Ser vi tilbake til studiet. Ja, la oss håpe at Rockhuset blir mindre fuktig. Vi takker nå fra studio med Demon og Lydmann Bangkok. Og Demon, reporter Demon. Og reporter Demon.